Vi er i gang med dagens skjøtterøp. En hemnenikken bra med ut. Det samme er tre Jyrguben lenger ut til fem Høyby Balder. Galopp for 6 Firello. Galopp også 7 Stumne Blikk. En hemnenikken beholder føringen da ned i første sving, ned i rygg på den tre Jyrguben. Først i annet spor blir da 5 Høyby Balder, annen utvendig 4 Marmorjenta, tredje utvendig for 2 Nuk. Fjerde utvendig sitter 10 Omer Borken, på vei fram i tredje spor utvendig den 11 Mellem Jackson. Så da i femte utvendig finner vi 12 Remsvart nedover første bortre langside. Oppi tredje innvendig kommer så 13 Gikling Balder. Første fem passert på 1.32,6. Da galopperer 2 Nuk. Galopp også for 5 Høyby Balder. Dermed er en hemnenikken der foran da, som nå får selskap av 4 Marmorjenta. Skalopperer 3 Yrgubben i ledryggen. Opp som tredje gjest da 11 Mellem Jackson. Deretter som fjerde 13 Gikling Balder har utvendig seg i tredje utvendig 10 Omer Borken. Fjerde utvendig da for 12 Rems, for 8 Arnblesen. I femte utvendig 12 Remsvarten. Tre Yrgubben er disket. Inn på oppløp for første gang med 4 Marmorjenta som nå overtar føringen. Går mot passering første 1000 som gjøres etter 31 blank. 4 Marmorjenta da med en hemnenikken i rygg. 11 Mellem Jackson først i annet spor, annen utvendig 10 Omer Borken som nå angriper. Får med seg 8 Arnblesen, 12 Remsvarten ute i tredje spor. Henger seg på der, gjør også 15 Moberg Even. I tredje innvendig altså 13 Gikling Balder. Fjerde innvendig får 9 Il Eovin. Har bak seg en 5 Høyby Balder ut på siste bortre langside. Det er 4 Marmorjenta som trekker frist unna i front. Har fått lengden tilbake til en hemnenikken. Fortsatt utvendig den 11 Mellem Jackson på vei fram da via tredje spor. Utvendig den 8 Arnblesen som har med seg 12 Remsvarten. Også 10 Omer Borken er ute i tredje spor. 500 meter igjen av løpet for 4 Marmorjenta. Nærmer seg bakfra, det gjør 8 Arnblesen. Fortsatt da i ledryggen i en hemnenikken, så er det blitt noen lengder tilbake til fjerdehesten som er 11 Mellem Jackson. Men inn mot oppløp så er det 4 Marmorjenta som kommer først. 4 Marmorjenta ut fra rygg på den går, og 8 Arnblesen som kommer opp på siden av 4 Marmorjenta. Jeg har et stykke tilbake til tredjehesten som er i en hemnenikken, langt tilbake til fjerde. Det er 4 Marmorjenta, 8 Arnblesen, 4 Marmorjenta tar igjen, og det er Arne Nilsen og 4 Marmorjenta som tar hjem dagens skjøtterløp. 4 Marmorjenta som vinner foran 8 Arnblesen, tredje i en hemnenikken.